Ja, deilig vær, gitt. Da drar jeg på tur, vet du. Bli med. Et brennhett tips fører meg fra Tvedestrand til Nordsjø. Men nå skal jeg gå en tur mange har anbefalt meg. En nøyaktig veibeskrivelse finner du på ut.no. Og bare 15 minutter fra Skien så kommer jeg hit, og da parkerer jeg bobilen her. Og så rusler jeg gårde mot dette kulturminnet, kalt Mikaelshulen. Og jeg er kjempespent på hva det er som møter meg. Og ifølge ut.no så er dette en tur som tar halvannen time frem og tilbake. Og graderingen er middels akkurat passer for meg, tenker jeg. Og som du hører på pusten min, det er litt grann tungt i starten, men så flater det litt ut, vet du. Og etter et åpent tokstfelt, så er det mer inn i krattskauen. Og har du peiling på sopp, så tror jeg du kan finne deg noen snadder her, altså. Dette er en behagelig løype. Ikke akkurat noen topptur, men litt opp og ned. Men nå, skjønner du. Plutselig blir løypa litt mer krevende nedover her. Og her skal det passe deg litt hvis det er vått og glatt. Og her skal jeg tydeligvis nesten ned til Nordsjø til vannflata, og så litt opp igjen. Og som hjelp til å komme opp til hula, så er det både smijernstrapp og tau og rekkverk. Og her, vet du, velkommen til hula til erkeengelen Mikael. Da er jeg her, vet du. Se på det her, folket. Jo da, jeg er stolt av å ha klart å komme hit. Ja, nok en dragd. Og denne hula er visst nok dannet ved at den lett forvitret bergarten er blitt vasket vekk den gangen landet lå i nivå med havflata. Og det sies at før 1500-tallet, i katolsk tid, ble hula brukt i kirkelige handlinger. Hula har visst nok hatt alter og kirkeutstyr og var viet erkeengelen Mikael. Hvem da det var? Men akkurat nå er hula viet vie. Her han står. Stolt. Som en ekstra opplysning. Kommer du vannveien, så kan du legge til nede ved brygga der, og så krabbe opp skråningen her til hula. Og turen tilbake til bobilen går uten knall og fall. Det er godt å få varme seg litt i bilen. Ja, herlig tur til Mikaelshulen, altså. Nå har jeg fått meg en dusj, og så skal jeg slappe av litt og lage meg litt mat før jeg drar videre i morgen. Takk skal du ha, fulaen. Og så tilbringer jeg kvelden og natta her ved Nordsjø, før turen går videre. Hvor? Følg med.